Ja, så kan vi lage en liten snippet i Sublime, som gjør at vi kan skrive HTML5, trykke tab, og så får vi et HTML5 skal. Det vi gjør da, at vi går på Tools, lager New Snippet, da får vi opp et eller sånn, altså det jeg gjorde var jeg gikk på Tools og New Snippet. Jeg tar vekk alt det surre her og krøller alt sammen sammen. Se at den default snippeten her, den sier hello, this is a snippet, og synes at hvis vi har disse dollartegnene, de kan vi bruke for å styre tabben. Men jeg tar også vekk dette her. Det jeg skal skrive der er egentlig doctype.html, og det er alt innholdet skriver inn i C-data her. Men jeg tror ikke det er noe lurt av noe linjeskift her, så jeg skreller vekk, og så begynner jeg rett etter den hakeparentesen. Da skriver jeg det som jeg vil skal komme når jeg tabber på snippeten min. Og det er doctype html. Sånn. Og jeg tror ikke at jeg skal ikke ha disse tabene her. Så kommer på en måte innholdet mitt, og det jeg vil skal komme, det er da html. Inni der så skal jeg ha en head. Inni der vil jeg ha metataggen. Den som ikke kommer med når vi skriver for html. Sånn, UTF-8. Deretter skal jeg gjerne ha med title på siden min. Og da skriver jeg $1, det betyr at da vil det bli første tab-stoppen. Eller der vil cursoren dukke opp i det jeg skriver. I det snippeten på en måte lastes inn. Så er det slutt på headen. Sånn. Og så vil jeg ha med body. Og her har jeg egentlig lyst til å ha cursor 2, eller når jeg tabber først, så skriver jeg inn da title. Når jeg tabber så kommer jeg hit da, for det er gjerne her jeg vil begynne å skrive noe, som regel da, når jeg er ferdig med å skrive title. Så til slutt så avslutter jeg body, og så er det en står egentlig bare å avslutte HTML, og det gjør jeg her for at det ikke skal komme noe ekstra linjeskift, /html. Vips, content over. Så det jeg vil gjøre nå er å sette på en tab-trigger som gjør at når jeg skriver, sånn som jeg skriver p, stykker tab, så kommer det paragraph. Her har jeg lyst til å, jeg kan skrive html5, og så skal da dette, så skal da denne koden her dukker opp på siden min, som er måten jeg starter egentlig alle nettsidene mine på. Jeg kunne lagt på en skriptblokk også, hvis jeg regner at jeg skriver mye javascript, men det kan jo bli litt mye av det gode. Og så kan jeg si scope, det er for hvilke typer filtyper som dette vil fungere. Da sier jeg tekst slash hot, nei, punktum html. Sånn. Nå må jeg lagre dette på et bestemt sted. Men hvis jeg trykker Ctrl-S, så tar den meg direkte til det stedet, siden jeg starter der med å si new snippet. Så save. Så kaller jeg den. Lagt den fra før, så jeg kaller den dette, jeg kaller den html, -html5, og den må hete .sublime snippet,
Og den ligger her nede i user. Det en sånn, den ligger egentlig application support, bibliotek, application support, Sublime Text 3, packages, user. Og da kan jeg lagre den. Jeg har en fra før som den blir erstattet da. Det har ikke dere sannsynligvis, så det gjelder for meg egentlig. Men det er det navnet her som er viktig. Jeg tenker at det er en HTML-snippet, og så det jeg skriver er HTML5, så kan vi ikke gjerne kalle den det. Så sånn ser hele snippeten min ut. Og hva skjer nå? Skal vi se. Hvis jeg skriver, har en side her som er HTML, så skal jeg nå kunne skrive HTML5, trykke tab, og så dukker det opp. Da kan jeg skrive my page, så tabber jeg. Da kommer jeg rett inn i body, jeg skriver H1. Snippets are great. Jep, det var ikke dumt. Da er vi ferdige.